Nå jo her for at vi har på en måte samlet oss sammen med United Bakeries og fått et opplegg for Petter i Vasaloppet. Petter uttalte jo tidlig, var jo ganske tidlig i vinteren, han sa at han hadde lyst på litt nye utfordringer, og Vasaloppet var jo blant annet de utfordringene han ønsket å se på når en sånn, kall det en litt sånn mellomsesong når det ikke er mesterskap. Altså, for min så er det viktigste å gjøre det bra i Tour de Ski i år, og etter det så ønsker jeg å ja, kanskje gjøre litt justeringer for å være forberedt til det Vasaloppet, så får vi se når vi skal gå inn første helga i mars om det har vært godt nok. Det er to-tre måneder det blir med forberedelser før Vasaloppet. Jeg har ikke vært med så mye i den prosessen, jeg har bare gitt beskjed om at jeg ønsker en bra løsning og har fått folk i teamet rundt meg til å jobbe med det. Og nå har jeg vært presentert for det opplegget som var for United Bakeries og det de kunne tilby meg, så var jeg veldig fornøyd og ja, så på det som egentlig den beste løsningen jeg kunne få. Så for meg så jeg er veldig fornøyd med at jeg får være med på deres opplegg. Vi har jo ikke noen ressurser i Skiforbundet til å på en måte kjøre et eget opplegg der for Petter, og et opplegg som er tilfredsstillende for at han kan være med og kjempe om seieren. Derfor har vi på en måte strekt ut det i hånd og prøvd å få et samarbeid med en etablert partner, og det var da United Bakeries som var den soleklare kandidaten der til å få komme seg på plass med et støtteapparat som holder mål. United Bakeries har som kjent vunnet Vasaloppet de to siste årene, og da er jeg jo ganske sikker på at Petter er på lag med de beste han